Denne sendingen i samarbeid med Business Online. Heard everything awesome about the team and the city, and so far everything's true. I walk in the room and I'm already talking to all the guys. I've heard Norwegians are some of the nicest people on the planet, and I think it's pretty true. Med lov til en blie og fornøyde Chris Rumble åpner sendingen her fra Telia Lounge denne fredagen. Han hadde sin første trening med laget på torsdag. Til alle som har følt Ready to Rumble minutt for minutt, det nå klart at Chris ikke skal spille mot Storhamar på lørdag, men blir å debutere her hjemme mot Stjernen 10. oktober. I dette programmet så skal vi se nok en sesong i serien 20 om Oilers. Vi skal også snakke mer om seriestarten, men vi begynner med en ny episode i serien «Vi kjøper de vi kjenner». Denne gangen har vi tatt turen til byggmester Sagen, og der ble vi tatt imot av en tidligere Oilers-kaptein. Masse rot i hagen, dårlig i magen, hvem redder dagen? Jo, byggmester Sagen! Hallo og velkommen til oss i byggmester Sagen. Kom inn. Jeg byttet kontor, så jeg ikke hengte opp da, men... Ja, vi har god plass med sånn her når du bygger selv, så kan man gjøre litt som man vil. Jeg har vært i byggmester Sagen siden 2005, og det var jo Oilers som skaffet jobben. Jeg skulle jo forsøkt å leve som hockeyspiller, men det var ikke så lett. En organisasjon som jobber etter mye av de samme prinsippene som det jeg kjente fra Oilers, med at vi skal inkludere og bry oss om andre, og har litt andre verdier enn bare business hele veien. Det er viktig det også, men du kommer lenger med å gjøre de rette tingene hver dag. Nå i det siste så har vi hatt en del skoler. Vi har blant annet bygd Sola videregående skole, en påbygd her, Hundvågskole. Og har i disse dager akkurat sluttført en Sola kirke hvor vi har tømmerarbeidene. Sånn at det er stort spekter det vi holder på med. Det er mye som skjer i byggebransjen, så vi trenger gode folk. Vi har fokus på å få fram lærlinger og ansetter lærlinger hvert år. I tillegg så trenger vi nye fagfolk, sånn at har du fagbrev som tømrer, så er du velkommen hos oss. Nå skal det handle om noe vi har gledet oss til veldig, veldig lenge, nemlig seriestart. Vi har stakk innom trening med og hørt litt frem på om det som skal skje. Nå tymler det i magen. Nå er det Storhamar på lørdag, så nå gleder vi oss. Hvordan ser du for deg kampen? Nei, jeg tipper det blir en hjemkamp, som det har alltid vært med Storhamar. Og så tror jeg defensiv er nøkkelen. Så er vi farlige på kontringer og giftige. My expectations are... You know, like all the games we play against Storhamar, they have a really good team, big team. We have good games against them. It'll be intense, it'll be physical. It's the first game of the regular season after, you know, a really, really long summer. Vi inviterte med oss Oilers back Daniel Bøhn Rokseth med til å snakke litt mer om seriestarten. Rock er, som de fleste vet, skadet, men ventes tilbake på isen om en måneds tid. Velkommen til studio i Telia Lounge, Rocky. Ja, takk for det. Jeg har lyst til å starte med en liten quiz om serieåpningene våre. Det kan vi gjøre. Vi har serieåpnet 17 ganger i Eliteserien. 7 på heimebane og 10 på borte is. Hvor mange ganger tror du vi har tapt i serieåpning? Tapt i serieåpninga, ja. Jeg har jo vært her nå i 8 år. Så jeg har vært med på 8 av de, og jeg har ofte endt med en god følelse etter serieåpninga. Og Oilers var ikke så dårlig før jeg kom hit, så la oss si vi har tapt 2 serieåpninger da. Nesten. Vi har tapt kun 3. Kun 3? Ja. Og 3 av de her gangene har vi serieåpnet mot nettopp Storhamar, som vi skal spille mot på lørdag. Hva tror du er fordelingen der? 3-0, tenker jeg, til oss. Seier alle 3 gangene.
Og hvor mange gang har Oilers gått målløs av isen I en serieåpning? Nei, vi jo glad I å score mål, da. Så det må vel være sjeldent det også. Så vi snakker vel null, da. En gang. En gang, ja. Pål I Leangen ishall I 2005 mot Trondheim IK. Ja, I gode gamle dager, ja. Tre nåværende Storhamar-spillere har I 40 I Oilers. Vet du hvem? Mats Mostu, Erik Salsten og Jonas Sypik. Helt rett. Mats har bokført hele 6 sesonger I Oilers og spillet totalt 375 kamper for Oilers. Mm. Da Mats var her, så bidro han også med litt andre artige ting, blant annet I lag med det. Ja, vi hadde en veldig fin stund når Mats var her. Vi kom jo hit samtidig og fant tonen med en gang, og hadde mye moro underveis I sesongen. Og han jo en livlig type som fant på mye sprell og moro, så det var noen fine år det. Ta en titt på det her. Vet du hvordan du får et blåbær? Du kveler en ert. Hvilket sjøpattedyr mest opptatt av HMS? Sikkerhetsselen. Jeg glemmer aldri far. Hva var det? Nå holder du stigen godt, gutt. Jeg tror ikke han fikk med seg joken en gang. Nei. Det artig, de der. Ja, det fint. Du, kan du fortelle litt om hvordan stemningen I et hockeylag like før sesongen startet for alvor? Nei, som regel så det veldig mye spenning som har ladet opp, og man har jo gått litt opp på hverandre og trent godt for å forberede seg til denne første kampen, da. Og sette tonen for hvordan hele serien kommer til å være. Så det mye spenning involvert, og mye glede og moro også. Da skal vi videre I programmet, men før du går, Daniel, har du noen spesielle minner fra sesongen 18-19? Jeg vet ikke helt om vi skal dra opp noen dårlige eller gode minner. Og jeg skårer jo ikke så alt for mye mål, så jeg husker jo I hvert fall ett mål fra det året I sluttspillet mot Sparta, hvor vi møtte Tommy og Sparta. Da. Mm. Hvor vi hentet oss tilbake I den serien der. Vi var jo litt... ute og kjørte der. Vi lå vel under med to kamper. Det gjorde vi. Så klarte vel jeg å score et mål hvor vi snudde eller startet å snu skuta litt. Så det sitter jo litt I minnet I hvert fall. Sesongen 18-19 I hvert fall tema nå når Kjetil og Kjetil inviterte til en ny episode av 20 år med Oilers. Sesongen 2018-2019, Kjetil, hva husker du best? Aller best husker jeg at det var en rekord I en serie med 3 lag som kom over 100 poeng. Jeg husker veldig godt at vi ledet til jul. Ja, vi hadde en litt tøff start på sesongen. Vi vant rett nok første bortekamp mot Storhamar, men så hadde vi noen tøffe kamper. Og så fikk vi en bra streak der med 11 seire på rad inn mot juleoppholdet. Så da var vi på gli og lå på toppen av tabellen når vi feirte jul det året. Og så ble det nesten. De andre to lagene I det heatet der, det var jo Storhamar som ble nummer 2, og så var det Vålerenga som vant. Litt overraskende. Ja, Vålerenga hadde jo da hatt noen svake år, for å kalle det, for Vålerenga. Og var vel heller ikke favoritt det året vi gikk inn I, men klarte til slutt å dra I land en jevn serie med seriemesterskap. Spilte på en arena som ikke deres hjemmebane, men ja, som de lånte. Ja, de var I Furuset Forum og har vært der noen år nå. Og vi var jo der I romjula og tapte dessverre på overtid en viktig kamp. Det som jeg kjenner på kanskje litt en nøkkelkamp. Det snakk om sekunder her, og det snakk om et par poeng den ene eller andre veien. Det klart vi leder til det var ett sekund igjen. Vålerenga utlignet på 1959 I tredje periode. Og det ble nok kanskje det som var kanskje et vendepunkt. Og ellers I år så hadde vi 12 kamper totalt som gikk til uavgjort. Og vi klarte ikke å dra nok poeng ut av den fordelingspotten der når det kom til slutt. En kamp som jeg husker veldig godt som vi klarte å vippe vår vei, det var jo når Markus Søberg endelig skårte på broren I en straffekonk. Ja. Det er ikke så ofte det har skjedd, men denne gang gjorde det.
Då var det god temperatur I DNB Arena. Absolut. Markus Sørdal sin tur. Bro mot bro på Frøsjø. Ligger rett her. Markus Sørdal med straffe. Markus skjuter. Og I mål! Og dermed vinner Stavanger Oilers på straffespark. En spiller som ble veldig populær som var hos denne ene sesongen, Kjetil, det var Jakob Lagasse. Ja, han var en god spiller. Hvor har han blitt av, Kjetil? Vi kan jo se hva han sier. After I left the Oilers, I went to play in Germany with the Krefeld Pinguine. And after a long summer, I finally find a place to play in Rouen, France. I know it's a special place for the Oilers fans. So yeah, they've been taking good care of me so far. Denne sesongen begynte mot Storhamar på Hamar, og den slutta mot Storhamar I DNB Arena. Nå snakker jeg seriestart og sluttspill slutt. Det helt riktig. Hva slags sluttspill hadde vi egentlig? Nei, det var jo, jeg vil si at det var litt rart. Vi møtte jo Sparta I kvartfinalen og fikk en ekstremt tøff start. Holdt faktisk på havna under 3-0 kamper. Da vi lå unna mot de I kamp 3 her I DNB Arena. Fylle 1-2,5 minutter før slutt fra å ligge unna 3-0. Stemmer det. Og tre av spillere som I dag spilte den gangen ble Sparta-laget. Og så ender det jo da med at vi ble slått ut av Storhamar I kamp 6 I semifinalen. Og hvor vi egentlig var, vi var med, men for andre gang ble vi utslått på hjemmebane I sluttspill. Men totalt sett så hadde vi en god sesong mot Storhamar. Vi vant over de på Hamar, en heldig seier, ikke noe I første runde. Og hadde vel 3 av 5 seire mot de I grunnen. Det helt riktig. Vi hadde en god Storhamar-sesong, men når det kom til slutt, så var Storhamar et bedre lag enn oss det året. Losing to Storhamar in the semifinal was a disappointment a little bit. I think we had a tough start against Sparta. They went hard on us and of course we came out hurting a little bit. I felt like we could have done a little differently, but hockey playoffs is a lot of a mental grind and yeah, maybe we were lacking a little bit of something that year to get all the way through. Da har vi hatt 2 program I denne Mimre-serien, Kjetil. Helt til slutt har jeg lyst til å spørre, hvor I all verden får du alle disse detaljene som du sitter og deler? Vi I Oilers har jo vår egen statistikkside, oilersstats.no. Der finner du masse rare, fine data. Oilers fans, I know last season you had a good team and a good season. Unfortunately, you couldn't see the end of it because of the current situation we live through. So I wish you guys best of luck for this upcoming season. I hope everybody stay healthy and take care of each other. Much love to you guys. Da det bare å telle ned timer og minutter før seriesesongen 2021 endelig I gang. Oilers de åpner altså mot Storhamar I CSAMFI lørdag 18.00, og den kampen den sendes selvsagt på hele Norges hockeykanal TV2. Apropos serie og liga. Torsdag denne vekka fikk norsk hockey en veldig god nyhet. Våres øverste serie har fått en ny ligasponsor. Og det ingen ringere enn en av våre trofaste sponsorer som nå har valgt å knytte seg enda tettere til verdens mest fantastiske idrett. Ja, det stemmer, Trude. Når første serierunde droppes I gang denne helgen, da kan vi ønske velkommen til Fjordkraftligaen 2021. Det bare å ønske hverandre lykke til. Vi minner om at vi gjerne mottar tips og innspill til våre mail, oilerstv@oilers.no. Og helt til slutt, hva tror du om serieåpningen av Snorre Hallem? Nei, endelig I morgen så det serieåpning etter veldig lang pause, så jeg regner med at det blir en herlig kamp. Men at få være patriot og tro at Oilers vinner 4-2 til slutt, det en spennende kamp. Så det blir spennende. Endelig godt å være I gang igjen, men det blir seier. Denne sendingen I samarbeid med Business Online.